Bu hiç bekliyor. Taksir alır mı? Ne hatırlayalım o troksun? Ya. Jeg er så flink, tio. Jeg er så flink. Jeg er så flink. Hæ? Så flink, tio. Jeg er så flink. Jeg er så flink. Så flink. Bra, tio. Ja. Så flink ut. Jeg er så flink. Ja, det er så flink du er til, jo.
bukken sto 30-40 meter rett bak meg. Det var kult. Jeg tror jeg traff ganske godt. Fann noen blodspor her. Moro. Kom den siste lite da, Dekke? Ja. Ser den. Ja. Den ligger rett her. Har du løpt litt? Ja, har løpt litt. 17 HMR? Ja. Løp litt i lille katten. Det er så store katten da. Den er fin da, ja, liten tass. Ja. Gratulerer masse. Ja, det var moro. Takk for jakta. Wow.